som at Brann har så mange høyrebackalternativ, at Felixson Myhre faktisk en som skal få lov å konkurrere om en plass sentralt på midtbjøret et lag I dag. Ja. Ja. Så det vel et sa husklepp til oss bra ut til Simba. Det glimrende gjort av Munga Simba, som kan sette fart. Kan du komme ned på dørlinjen, gå heller inn, hva kan du fyre av da, Munga Simba? Det gjør du, og ball triller. Brannspill med en offside på Skårnes. Nå har de en kontringsmulighet. En stor en, hvis de vil. Ja, glimrende passning fra Skårnes til Deleveri. Så kommer Ruben Kristiansen bak. Og så blir han ut. Det må være straffespark, vel? Sett opp spillet bakfra. Vær klar, Filip. Oi. Det var børsting. Det var børsting ned. Og så det lyset kløster! Sett opp spillet bakfra. Vær klar, Filip. Oi. Det var børsting. Det var børsting ned. Og så det lyset kløster! Simba til Moberg, så han legger inn nesten til... ...til Brann som finner gode rom imellom og stole på at de spillerne bak setter de opp I disse situasjonene, sant? Man blir liksom... Det kom ut fra intet! Eget mål, Blomberg som setter fart, har jo den X-faktoren Blomberg. Simba, og så klikker han til! Og det vi sett tidligere fra Munga Simba! Litt for teknisk. Simba igjen da, skal du prøve nok en gang Simba. Ja, glimrende det. Går så litt vill, men der Moberg. Simba igjen. Glimrende av med Munga. Simba, så kan du ligge ut! Han skårte 1-0 allerede etter 11 minutter. Ja, det bra, bra spill, Simba. Ingenting. Oi. Så det glimrende passning rett I Kasper Skårnes, som holder ballen, så klinker du til. Og Rinde. Det jo snutt for et straffespark I første omgang. Sportsklubben Brann som kommer til å levere, så legger inn det glimrende! Og får en redning! På hjemmearenaen sin da, mot sportsklubben Brann på denne dødballen. Og det bra stått... Så snapper Moberg nok en gang. Skal du gjøre det på egen hold? Snapper også. To tidligere Brann-elever legger inn glimrende! Det glimrende og... Prøver seg nå. Glimrende igjen. Ut på kanten til Rinde. Kan du legge inn? Du bare palmer den inn! Ja, det kanskje mer rett å si. Så løfter han mot bakkastet! Og så skårer de! Skal forhåpentligvis starte arbeidet nesten igjen. Vi langt derifra, og da har vi også en lang vei å gå. Ja, det bra gjort av Skånes. Litt å renske unna disse forsvarsspillerne til Lysekloster, synes jeg. Oi! Straffespark til Moberg, som kaptein I dag for sportsklubben Brann mot Melnitsjenko. Det reduserer... Da. Spiller godt nå, Brann, og så Moberg der, og så det kvingen! Bra spill av Brann, Blomberg til Moberg! I magen, og så kommer kvingen, det glimrende gjort av kvingen som har våknet litt, og så... Det som har spilt store deler av kampen. Ja. Bra